Hei, mitt navn er André, og jeg jobber i Solid Data. Vi er en IT-bedrift i Sandefjord med 10 ansatte og har levert IT-tjenester til privat- og bedriftsmarkedet i over 20 år. Våre kunder er entreprenører, advokater, helseforetak og andre små og mellomstore bedrifter. Vi har fokus på personlig oppfølging, nærhet, og vi bryr oss om kundene våre. Det skal være enkelt å være kunde hos oss. Vi er på jakt etter en IT-konsulent som kjenner seg igjen i våre verdier, og gjerne har utdanning eller sertifiseringer innenfor Microsoft skytjenester. Personen bør trives i en hektisk arbeidshverdag med stadig nye utfordringer og stor variasjon. Jeg kan garantere en morsom arbeidshverdag med mange utfordringer og Sandefjords beste kunder og kollegaer.